en spøk, en april, en litt forsinket aprilspøk på pappa. Her ser du pesene som han tar på trekket hver dag etter jobb. Da er alle nødt til å ta på coveret og på tastaturet. Og i dag så har jeg byttet ut tastaturet med karse som jeg har planta. Så denne har visnet. Så nå, han går jo og sjekker mailene hver dag, søndag som mandag. Så i morgen da, når han, eller senere i dag, så jeg håper på at han skal sjekke mailer. Og han tar opp dette. Nå tror jeg han kommer til å svime av. Nå skal jeg stå og filme han når han starter opp denne maskinen. Just wait and see the response.